Det aktive skogbruket som har vært drevet i skogene rundt Trondheim, det har jo formet den marka vi har, og den marka som befolkningen bruker til rekreasjon. Og derfor så vil jeg jo si at aktivt skogbruk og aktivt friluftsliv går hånd i hånd. Mitt navn er Håvard Telebond, og jeg er skogbruksleder i Allskog. Og jeg har ansvar for kommunene Trondheim, Klæbu, Melhus og Skaun, og har i den forbindelse da en god del bynært skogbruk å forholde meg til. Mine primære oppgaver det er jo først og fremst salg og gjennomføring av skogtjenester. Og skogtjenester kan jo være planteoppdrag, det kan være ungskogpleie, tynning, vokstoppdrag. Vi driver også med rådgivning til skogeierne. Etter hvert som skogen vokser, så vil den jo bli større, og etter hvert blir den det vi kaller hogstmoden. Og da begynner vi å nå det tidspunktet at den begynner å tape seg i verdi, det begynner å bli råte. Og hvis vi dryger det her for lenge, da, så vil det ofte ende med vindfall. Et hogstoppdrag starter jo med skogeierkontakt. Når det er opptatt interesse for et oppdrag der, så går det gjerne på en befaring. Og da benytter vi sjansen da, til å ta merking av hogstteigen og merke inn miljøverdier og slike ting som vi skal ta hensyn til i forbindelse med hogsten. En misfigur er et område i skogen som er avmerket, og der de har funnet spesielle miljøverdier, og som vi er pålagt å ta hensyn til. Og det skal tegnes inn på driftskartet, og entreprenør skal da unngå hogst i det området. Så merker vi opp i terrenget med bånd. Måten vi hugger på i dag, da, så skal jo ikke hogstflata være helt snau for vegetasjonen. Det skal jo tas hensyn og settes igjen til diverse ting. Og det som går igjen på de fleste oppdragene, det er her med kantsona, det er livsløpstre, og det er fuktige områder, der setter vi igjen i vegetasjonen. Dette gjør vi både for det visuelle og for dyre- og fuglelivet. Når hogsten pågår og tømmeret kjører ut av teigen, så vil jo kvist og topp og slike ting ligge igjen i teigen. Og det skal han gjøre, for det her er næring til de plantene som skal plantes neste vår. På enkelte oppdrag så er vi jo uheldige med kjørespor og slike ting, og det er jo spesielt på barmark, så vil det jo bli litt klessig og litt utrivelig mens drifta pågår. Og det er jo vår anleggsperiode, og det må vi godta. Det som er viktig er at vi er pålagt å pusse opp de her sporene, og at vi gjør det så fort som mulig etter oppdraget er avsluttet. Når vi har gjennomført en hogst, så er vi jo pålagt å sørge for gjenvekst, og det foregår alt kan være våren etterpå. Da planter vi nye planter, og det er jo da grunnlaget for framtidsskogen. Og det er også veldig viktig å behandle og stelle den unge skogen fremover. For det er jo den som skal produsere, den skal binde CO2 og produsere oksygen i kanskje 100 år fremover. Den måten vi har drevet skogbruket på nå de siste 50-60 årene, det har jo gjort at skogsmarka har fått en mosaik og en variasjon. Og det her er jo til glede for befolkningen. De får en variasjon og ulike opplevelser, og det gir grobunn for et rikt dyreliv da, med forskjellige biotoper. Det er en relativt tilfredsstillende sak å ha en arbeidsplass og jobbe i en næring der økt aktivitet, økt sysselsetting og økt verdiskapning også er veldig miljøvennlig. Skog er genialt.